tredje forsøk. La oss bruke Berry. Og forhåpentligvis nå så får jeg den her. Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg like ved Grydeløkka, eller Vulkan som det heter. Og det første som spånet opp var en Nidoran. Denne Nidoranen her jeg spent på høyde, 247 CP, eller Combat Power som jeg liker å kalle det. Jeg kastet på første forsøk. Nå blir det snart litt mørkt fordi jeg kjører inn i der hvor det ikke er så mye lys. Pluss at nå filmer jeg litt på kvelden her, dere heter. Vi fikk tak i den, 160 XP, det bra. Vi skal ta og se om jeg finner Pikachu. Vi i hvert fall i området der Pikachuen skal spåne, eller er sjans på spawn-raten. Det var her også, det var Charmander før. Nå har det byttet en ny spawn, så nå er det litt vanskelig å vite hva og ting som spawner opp. Men vi kjører, og så finner vi ut hva vi finner i hvert fall. Det er alltid gøy å teste nye location. Man har et pokestopp her. Jeg håper på at jeg klarer å treffe det pokestoppet. Det gjorde jeg. Og jeg fikk jo berry og pokeball. Det jeg finner nå, det er en Goldeen i 485. La oss prøve å ha en curveball. Og vi kaster og vi treffer. Det deilig, det bra. Det ganske rolig å stille på ettermiddagen. Jeg synes det litt deilig å filme ettermiddagen. Så er det ikke for mye sol heller. Denne Goldeen her vil jo ikke bli fanget, så vi prøver igjen for andre gang, så får jeg håpe på at ja, det går. Tredje forsøk. La oss bruke Berry, og forhåpentligvis nå så får jeg den her. Jeg litt usikker. Nå kommer det bråket for nå kjører jeg over en bro, og det en elv eller foss, eller hva man skal kalle det da. Vi fikk den, noe som veldig, veldig bra. Og jeg kjører min rute, for jeg har en rute her. La oss bare transfer den, for jeg trenger ikke det. Skal vi det. Her har vi en Psyduck som spawner opp. Jeg litt usikker igjen om lyden, men 639 combat power var det her. Nå glapper jeg så klart pokeballen her, men det skal ikke stoppe meg ved å ta den. Den var veldig vanskelig å ta, det var den der. Så skal vi ta og presse litt på tærne, for vi står jo på ninebotten. Og jeg klarte ikke å ta den fordi jeg kom utenfor. Men det greit. Det en Zubat. La oss prøve å fange denne Zubaten her i hele 80. Vi får sjekke om vi klarer det. Den litt langt unna. I forhold til å kaste meg inn i en hånd, men jeg får ikke til det. En rar grunn. Jeg har heller ikke tatt å stoppe opp, fordi jeg jo i en nedoverbakke. Men vi kan prøve å gjøre en slik en, og så ser vi om vi treffer den. Det gjorde jeg, men spørsmålet om jeg får den, det en annen ting. Og ja, ok, jeg ble imponert. Jeg fikk den, veldig bra. La oss bare ta og transfer den. Jeg vil ikke ha Zubat. Jeg liker ikke Zubat, vil ikke ha Zubat. Så da gjør vi det veldig enkelt. Jeg tenker at vi snurrer på dette pokestoppet. Vi kjører til høyre her, fordi litt lettere. Så må vi bare passe på litt vi kjører. Vi kjører til venstre. Nei, vi kjører rett frem. Enkelt greit. Det skal... Åh, det en sånn den her. Jeg har alle sett sånn der wire. Hvor kan den være? Det hadde vært gøy å fange den. Det er første gang jeg har sett den spåne opp. Alle fanget den i mitt liv. Altså, jeg har fanget mitt liv, det var det jeg sier. Sa litt feil, men jeg har aldri sett den. Den tilbake. Så vi sier at jeg gikk glipp av det, men dere har jo det på skjermen. Så det deilig. Det en mute, eller hva det heter. En hårball, som da Ellen kaller det. Men før vi finner noen andre pokémoner, så tar vi og gather den her. Og så tenker jeg slik at jeg skal ta en liten shoutout til en god venninne av meg. Hun heter Miss Betta på YouTube. Jeg vil jo linke hun her nede. Ta og abonner på Miss Betta. Hun så nærme til å hitte 2000 subscriber. Klarer vi linseluser det, og få hun opp i 2000 subscriber, så blir jeg veldig, veldig glad. Og
Jeg setter stor pris på hvis dere gjør det. Gå inn på kanalen, Miss Betta heter kanalen. Jeg merker på denne delen av Oslo, så jo ikke folk vant til at folk vlogger eller holder kamera mot seg selv og snakker. Det veldig mange som da glaner, så hvis jeg blir litt stille eller satt ut, så vet dere grunnen. Dette jo et ender. Det like ved Akers 11, dette her. Vi kjører en runde. Denne gangen så tenkte jeg å kjøre opp til gymmet, sånn det gul. Da kan vi i hvert fall få tatt noe i hvert fall, enn å snakke for mye. Fordi jeg føler at jeg snakker veldig mye til tider. Men det kanskje koselig, ikke sant? Da kan vi ta dette pokestoppet her da. Og denne gangen fikk vi ett egg og tre pokeball. Jeg kan tenke at vi går og ser. Vi fikk 5 kilometer. Vi tar bare og aktiverer 5 kilometer egget, og så ser vi hva vi kan få løpet av noen episoder, fordi jeg krekker ikke et egg nå løpet av en halv mil. Det gjør jeg ikke. Det dukket jo opp den der igjen. Jeg tenkte vi kjører over broa. Og så sjekker vi om vi får tak i den. Den skal være, den skal være borte et eller annet sted her borte. Jeg er litt usikker, men vi tar over gymmen. Det er en Starview. Vi kan sette oss på benken og slappe av mens vi tar Starviewen og ta over denne her fine gymmen, eller hva? Ja, det kan vi gjøre. Først tar vi Starviewen i 172. Skal vi se om vi klarer å treffe for en gangs skyld, noe jeg ikke gjorde nå i hvert fall. Litt kjedelig, men det greit. Jeg beklager hvis episoden blir litt kort, men jeg regner med at... jeg skal bare ta og skue ninebotten. Jeg regner med at dette blir cirka 10 minutter lang video. Men blir det litt kortere, så er det litt på grunn at jeg driver og masseproduserer. Det vil si at jeg prøver å filme så mye som jeg klarer for å dekke de dagene jeg er borte. Men sånn er det. Den er veldig nærheten her, så jeg har, jeg har lyst til å ta den. Den skal være rett i nærheten. Jeg regner med den er borte her. Vi kjører litt bort, og så ser vi om vi finner den, fordi jeg har veldig lyst på den. Den ligger på førsteplass på lista. Så bedre å ta den enn å ta gymmen akkurat nå. Så da får vi skru på ninebotten igjen. Oi, oi, oi. Sånn, da har vi... Skal vi se, hvor kan den der være da? Nå ligger den på andreplass. Nei, men da er den mye lenger unna enn jeg tror. Den skal være til høyre for meg i dag. Sikkert høyre nå. Nå er det noen som tar over gymmen. Har litt lyst til å finne, altså. Skal vi kjøre opp? Nå blåser det litt her. Men skal vi... Nei, der forsvant den. Ok, det er en Abra da. En Abra er greit, da kan vi snu. Skal vi se om vi klarer å snu her uten å... Dette, det er en Abra i 62. Det er det greit det. Jeg fikk en excellent kast, og det føles det deilig ut, fordi jeg har aldri fått det så ofte. Vi fikk den, så den er også veldig bra og positivt. Og 210 XP. Sorry, så trenger jeg ikke den Abraen der, men... ja, ja. Vi får gå bak til benken, og så får vi ta over dette i gymmet. Denne greia er jo tilbake. Den ligger jo så klart på fjerdeplass, men samme det! Jeg tar og går inn i gymmen. Det er en Waffa, en Vaporeon, Gyarados. Ja, det er to Pokémon inne her. Da kan vi begynne med den der, tenker jeg. Arcane gikk greit nok sist gang. Og så kan vi ta en Snorlax, og så bare hopper vi inn i kampen for å håpe på at vi klarer å få ned da Vaporeon i 1524. Denne her tåler litt grann, men fortsatt, jeg får jo ned litt håpe på den. Tenker at vi tar og prøver å bruke en hydropomp, men jeg fikk ikke lov til det en eller annen grunn. Den bruker Aqua Tail. Nå er det ikke vits å bruke en spesialangrep på den der, fordi den dør nå, eller taper, som vi skal si på den måten. Neste ut er en Gyarados i 1841. Denne gangen her kan jeg bruke en Dragon Pulse, og den gjør ikke så veldig mye skade. Det gjør den ikke, men litt gjør den. Vi prøver igjen, skal vi se... Hvor mye den gjør nå. Den bruker Dragon Pulse. Jeg bruker Dragon Pulse. Den er i hvert fall død og
ha det bra. Nå tar jeg og healer opp Pokémon mine. Det gikk jo ganske greit det. Jeg kan jo like godt ta tilbake en Arcane, jeg. Og vi hopper inn i kamp nummer 2. Det vil si vår siste kamp mot en Gyarados. Og dette her burde gå ganske easy peasy. Hvis jeg taper nå, så blir jeg veldig, veldig overrasket. Men jeg skal jo ikke bli tatt over. Men jeg regner med at med en gang jeg setter det gymmet, så tar det ikke lange tiden før den blir tatt ned. Men slik er det. Det bruker Dragon Balls, men den rekker ikke å drepe meg før den er ute av kampen. Så da tenker jeg slik at jeg legger ut min Snorlax, ikke fordi den er sterk, men fordi Snorlaxen tåler en del. Så la oss gå inn her. Snorlax 2218 setter inn, og jeg tar og gedre da, som jeg kaller Pikachu Point, som jeg kaller det. Point er det jeg kaller det. Pikachu Point, tror jeg jeg kaller det. Nå er jeg 50, og den her rakkeren her er her. Men jeg skal jo ta og filme litt av dette stedet her, kjøre litt rundt. Så det kan være at du ser veldig mye av dette området her nå, 4 episoder fremover, sikkert. Men jeg har veldig mye å gjøre på de dagene som kommer, derfor må jeg dekke det. Så jeg håper du likte denne videoen her uansett. Hvis du likte denne videoen her, ikke glem å like videoen eller hashtag tomopsapplesi. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noen lurer på, eller om du har fått noen kule pokémoner. Og ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra alle sammen.